Hei, hei, Jørgen her. Jeg hadde bursdag i går, og jeg kjøpte meg litt grann bursdagsgave selv, som jeg skulle ha og kose med meg fremover. Noe jeg har kjøpt på Skeppnes, noe jeg har kjøpt på Hobbylagret, og noe jeg har kjøpt på Kamelia. Kamelia og Hobbylagret ligger i Rogaland. Så jeg fant jo de her. Jeg husker når de her kom, og jeg elsket de så mye, så da kjøpte jeg meg litt sånne. Og jeg er jo dronning av Dot, så da må vi jo ha det. Jeg har kjøpt meg opp på Vex, for jeg synes de er bare så utrolig kule. Så nå har jeg kjøpt litt flere, sånn at jeg har i forskjellige nyanser i de samme fargene. Så her er det utrolig mye leketøy å kose meg med. Så det er, nei. Så nå kan jeg virkelig, virkelig ta av på Mixmedia-prosjektene mine, og de er jo bare, ja, jeg har fått masse flotte farger. Og så måtte jeg ha litt påfyll på blomster. Og jeg er jo skikkelig forelsket i Prima sine blomster. Og jeg har også kjøpt meg opp litt juleblomster. For jeg tenkte jeg skal begynne på litt juleprosjekt. Og jeg bare sier det. De er så flotte. Og her er jo favoritten min. Det er de her små, søte, yndige blomsterne. Jeg må ha litt mer gesso. For det har gått veldig mye nå når jeg hadde pop-upen. Og så heavy gesso. Da jeg kjøpte Liquitexen, så den er litt spent på å teste ut. Jeg har fått med en til Liquid Acrylic på Art Alchemy de Prima, eller Finabear. Litt påfyll i lim. Og så har jeg, de hadde et tilbud på Hobbylagret på de her. Jeg har liksom aldri kjøpt de før, for jeg tenkte jeg har jo så mange andre, og jeg synes de var litt dyre, men nå når det er halv pris, så kjøpte jeg meg ganske mange farger. Så de gleder meg. Jeg husker når jeg var på kurs med han Abs på All in Create, så brukte han mye av de her, og gir ekstremt flotte effekter, og den er lett å smude ut. Så det har jeg gjort. Jeg har fått med en del nye dies, så det er litt greit å få dem på magnetplatene og ha dem i beholderen min. Og jeg gikk gjennom alt av ting som jeg har, og jeg hadde faktisk ikke eyelets. Hvordan er det mulig? Så det har jeg kjøpt på Hobbylagret. Helt greie, flotte eyelets. Jeg har kjøpt meg den her. For Monika sa, den må du ha, for den er så fint til å ta vekk limrester og sånt. Og den har jeg kjøpt på Skreppiness. Må ha et par kniver til skjæreplettet mitt. Og så er jeg jo blitt så glad i å lage album nå. Så jeg har kjøpt et par sånne som jeg skal bruke til å ha som åpner. For jeg har bestilt det fra eBay, men det er ikke godt å si når det kommer frem. Eller om det helt tatt kommer frem. Så de har kjøpt på Hobbylagret. Og så er det som pinsett til den ene nålen min røyk, så da måtte jeg ha ny nål til limen min. Litt flere sånn. Den her var litt røffere i stilen. Og så har vi den Polka Doodles. Den har jeg kjøpt på Hobbylagret. Den synes jeg bare var så utrolig flott. Så den måtte jeg rett og slett bare ha med. Jeg har ikke hørt om de før. Men jeg synes de var så utrolig fine. Jeg brukte det på det albumet som jeg lagde i går da. Og det er liksom fire av hver, og så er det samme farge på begge sider. Det er litt greit å slippe å kjempe om hvem jeg synes var finest og sånt. Så jeg synes de var utrolig flotte. En, to, tre og fire. Så nydelige duse farger. Skikkelig som pastellfarger. Så det likte jeg. Så det har jeg kjøpt.
Og så har jeg kjøpt, jeg er jo så veldig glad i oransje, og så er det at jeg har gått helt tom for oransje blomster. Det er jo litt dumt. Og så er det de her. De er også på tilbud nå på hobbylagret. Og da har jeg fått kjøpt opp sånn at jeg kan fylle på de stressputene mine. Det er jo helt suverent. Sånn. Og så kjøpte jeg også opp kartong. 25 med hvit, 25 med svart, 25 med kraft, og så 25 med en som heter Beach. Og det tenkte jeg også, for jeg hadde bare en fjæring og en kvart og litt av ditt og litt av datt. Men jeg har fått bursdagsgaver, og jeg har fått mye kreative bursdagsgaver. Kreative ting, så det synes jeg er veldig kult. Jeg har fått kort ifra Oldone. Se hvor flott. Jeg har fått kort ifra Monika. Jeg bare digger det. Så de her, det er bare så kult. Så hun laget en ekstra. Jeg er bare kjempeheldig. Og så har jeg fått litt noen tissuepaper. Og så se på de her da. De er jo kult å lage litt blomster og sånn i. Og så har jeg fått det her, og det er så artig, for det her har ikke jeg sett før, det er mulberry tissue paper. Men når jeg kjente på det, så synes jeg liksom ikke det minner meg om tissue paper, men det minner meg om de her stoffserviettene. Hva tror du hvor mye stil jeg skal lage med det her? Har du sett noe så vakkert? Så det er to i pakken. Det er ganske lange. Så jeg gleder meg virkelig til å få testet ut. Jeg tenker på et lærret. Åh, det må jo bare bli så nydelig. Og så har jeg fått hos bestisen min The Master Brush Cleaner. Og den er for å gjøre inn penslene dine. Det er jo helt fantastisk, for den her, han går i dybden på penselen og gjør det rent. Så det er jo helt, det er så digg når du får gaver som du ikke visste at du egentlig hadde ønsket deg. Og når du får det, så tenkte du bare, åh, herregud, så flott. Den tissuepaperen fra Prima, den fikk jeg så låne. Så har jeg fått det her opp. Og det er Fine Line Masking Fluid. Og det er rett og slett sånn at du bruker det på noe. Altså du dabber det på en side og et eller annet. Den er bare til vannmaling da. Du dabber den da, eller lager noen sirkler, eller et eller annet. Og så har du på vannmaling, og så når det er tørt da, så bare tar du og gnir vekk det her, Anne. Og så er det resist. Det er helt kult. Så kommer det opp liksom det du har brukt. Så den gleder jeg meg virkelig til å teste ut. Så jeg har fått litt sånne heftige, fine sirkler som jeg kan bruke i planneren min. Den er litt kul. Og jeg elsker jo krystaller. Og den her har jeg ikke fra før, så den ble jeg kjempeglad for. Og de er jo bare så nydelige. Og så er det noe Prima kan, så det å lage sånne her krystaller, det er i hvert fall helt klart. Jeg har fått det Karma King. Det er noen som har fått med seg på videoen min at den gikk ikke så godt hos meg. Så det ble jeg litt glad for. Jeg har fått perler på sånn snor, og det synes jeg er litt digg, så jeg kan bruke på bokser og sånt. Og det er disse da. Lettering medium pen. Og så er det to forskjellige tupper. Så bare tenk hvor kult da. Jeg kan skyggelegge med de her og alt sånt her. Og så er bosset etterpå. Ah, når jeg så de her, så sier jeg til bestis min. Vet du, fy flate. De der, de må jeg bare få med. De må jeg hive på ønskelista mi. Og hun skal hive bak øret. Og så kjøpte hun det til meg. Ah, hva skal jeg si? Jeg er heldig.
Og en jente kan aldri ha for mye vårsetejp. Og her, de var jo så nydelige. For dem som foil. Så digg. Og ikke minst så her da. Når jeg holder på med de her formene mine og leirene mine. Og, du må jo alltid pusse litt grann. Så når jeg får et helt sett som skal brukes taket til. Og du kan bruke det på metall. Det heter precision file set. Du kan bruke det på chipboard, plastic, paper and metal. Så her igjen, her sånn som jeg har skjønnet, men som jeg ikke liksom har tenkt over at det fantes. Så jeg elsker sånne gaver som man får som man ikke visste at man egentlig, at det fantes en gang. Og ikke minst, jeg elsker jo ribbons. Så jeg har fått det her. Har du sett? Foil ribbons. Jeg gleder meg sånn til å få teste ut det her. Det skal bli... Ja. Jeg sier det bare. Jeg har så mye å kose meg med at jeg kan egentlig bare gå i hi. Jeg har i hvert fall ikke tid til å drive med noe rydding. Og så har jeg fått Sticky Style Stencils Roll. Og de er jo bare så kul. Den er jo egentlig ment for redesign, for hvis du har det på møbler eller skap eller whatever. Men her kan du jo bruke det hva som helst. Og så er det sticky. Så du bare tar den på sånn. Og så ligger den fast da. Så er det bare å smule utover med det du skal. Så denne gleder jeg meg virkelig til å teste ut. Og jeg blir så glad når jeg får sånne gaver som er sånn som denne som er ganske dyr. Jeg har ikke tatt meg råd til å kjøpe den rett og slett. Så jeg gleder meg til å teste. Og så har jeg fått. Hvis du ser her, så kanskje du klarer å gjette hva det er for noe. Det er ark. Med... Ta-da! Jeg vil ikke at det skal... Sånn. Det er sånn rosegull. Som du har på prosjekt og sånt. Og du bruker pensel for å få... Jeg må sette meg skikkelig inn i det. Så jeg har fått den fargen. Og så har jeg fått sølv. Så det er bare så digg. Jeg gleder meg sånn til å teste ut det her. Men først skal jeg ta og lese meg skikkelig opp på det. Hvordan jeg bruker, sånn at jeg ikke kaster vekk masse på tull og fjas. Det liker vi ikke. Og så, se her da. Jeg som alltid søler sånn, holder på med maling og sånt. Du kan ha malingen rett oppå her. Og bestes min fortalte meg det at når du har maling oppå en grå plate, så er det mye enklere å og blande farger for å få de riktige nyansene, for at du blir ikke blendet av når det er kvitt. Og ikke minst, når jeg er ferdig med det her, så kan jeg bare pile av, jeg kan bare dreie det rett av, for det fester seg ikke sånn, sånn som på den kvite jeg har, som jeg må liksom skrubbe skikkelig for å få det bort. Men her er det bare, rive rett av. Så denne gleder jeg meg virkelig til å ta i bruk. Og så har jeg fått Paper Favorites Patina. Og det her, jeg elsker. Altså, her er jo mine favorittfarger. Turkis, oransje. Og her har jeg fått masse. Og det er mange som er liksom i samme. Det er ens farger, og det synes jeg er veldig greit å slippe og slite med hva jeg sier jeg skal bruke. Så det er mange forskjellige ark da. Så det er tre av hver type. Så jeg bare sier det. Og se, det ser jo rett og slett ut som en brann i bakgrunnen. Og se på det her. Jeg blir så glad. Jeg blir så... Og se. Det er så flott. Jeg har liksom ikke ord. Så det her skal bli mange fine bakgrunner til kort og esker. Og ja, jeg gleder meg virkelig til å begynne å jobbe med alt det jeg har fått. Og det er jo sånn at når du har fått så mye som jeg faktisk har nå, så det er nesten sånn at du ikke vet hvor du skal begynne henne. Men jeg skal i hvert fall begynne en plass, og så skal jeg jobbe meg utover. Og jeg har ikke lyst til å begynne med ting som jeg ikke kan. For det synes jeg er litt kjekt. Å gjøre ting som jeg ikke kan. Og finne ut av hvordan ting virker. Så her skal jeg virkelig kose meg både i påske og i lang tid fremover.
Så nå har jeg på en måte handlet meg litt opp sånn at jeg har mange prosjekter jeg kan kose meg med. Men da ønsker jeg dere en strålende dag. Her i Stavanger så skinner sola fra blå himmel og skikkelig deilig. Men da takker jeg for følget. Og så snakkes vi. Ha det!